Porno ut av barne-TV! Boykott hele NRK! Jeg håper I Jesu navn at de bare stenger den perverse kanalen! NRK! Forferdelig drittkanal! Jeg hater hele NRK! De ringer meg, de spør, Levi, bli med på program! Nei! Jeg vil aldri sette mine bein I sånn skitten grisekanal som NRK! Jeg hater den, og jeg hater den! Steng den! Tenk at de bruker mine skattepenger til å drive sånn drittkanal som NRK! P3, P2! Den søpla der! Æsj! Jeg hater det! Statskanalen viser pornofilmer! Det rått det! Har Stortinget blitt et horehus? Som har hor på agendaen? Det her helt rått, ass! Det mulig? Jeg tror jeg vil vise meg TV2. Jeg tror jeg vil vise meg en annen kanal. Skal jeg skikkelig ta den dritten, altså? Nagle satan så perverst oppe til veggen. Jeg hater den. Jeg hater den.